Yes, ny video her på Rødt Kort. I dag så skal Trygsepappa utfordre selveste Petter Belsvik. Ja, i fotball challenges. Ja. 3-4 konkurranser. Det blir jo det. Ja, lykke til. Tusen takk. Sandsakspapir. Da velger jeg å begynne. Moro. Det gjelder jo i straffekonk. Da skal du legge press. Prøver det samme. Nærme. Oi, det var blitt. Ja, det er plutselig noe om det. Nærme. Den da. Den kommer. Ja, en. Ja. Oh! Nei! Absolutt ikke. Igjen! Nei, jeg var nære mange ganger, men det hjelper litt da. Ja, nei, vi er bedre å skyte med venstre nå. Ja. Lykke til! Må vi se. Oi! Det er greit å ha eliteseriespiller. Det har ikke jeg vært. Så det er bra. Stolpen går. Ikke sant? Sånn at den er grei. Den er godkjent. Ja da, den er... Safe. Yes, safe deg nå. Nei, men! Så fin innstilt på den. Nei! Litt saken nå da. Da kunne jeg jo stikke litt ifra. Da er vi på buen. Safe. Da tar jeg så enormt hardt. Det er jo helt utrolig dårlig. Oi, oi, oi. Vi har en vinner. Åja, det er en til, ja. Det er en siste. Oi, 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 den er god, den, ikke? Den er akkurat god. Bravo! Nei! Den er god, den. Den er god, den også, vet du. Ja da, hva er det da? Det er likt, da. Ok, nå er vi på... 20, 25, 30, eller? Ja, vi må være rundt det nå. Oi, oi, oi! Den er jo helt nydelig. Da er det presset, Jørgen. Nei! Du fikk helt ut her. Gratulerer igjen! Fader, altså. Ja, bra. Ja, det er 2-0. Men det... Det er fortjent. Enda du så ikke ut som tok ut så mye heller. Nei, nei enda sikken i tvellinger. Ja. Jeg tar og sier head for eksempel. Da skal jeg ta imot. Og du sier? Ja, da sier jeg catch. Sånn ja, head. Ja. Oi. Da velger jeg å bli kastet til først. Bli kastet til først. Ok. Head. Head. Kast. Er du på 3? Ja. Head. 4? Faen, jeg vinner allerede. Head. Det er borte i huet faktisk, hvis jeg skal være ærlig. Ja, da er du snill. Ja. 4? Ja. Kast. Har du vunnet allerede, eller er det til 10? Til 10. Kast. Ja. Ja. Head. Ja, det er riktig det også. Kast. Kast. Nei. Head. Bra. Catch. Head. Nei! Du sa allerede på tredje. Elendig. Kast. Nei! Ok.
Kast! Head! Bra. Head! Catch! Catch! Head! Oh. Nei, riktig det? Head! Nei! Faen, hvor mange ble det da? 6 eller noe? Hvert fall. Ja. Kast! Nei! Ok. Head! Catch! Head! Nei! Du har vunnet. Nei, du må bare klare igjen. Jeg må klare igjen. Kast! Nei! Oi, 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 ok. Head! Catch! Head! Catch! Catch! Du er over, er det ikke? Jeg var helt sikker på at dette var over, ja. Ja, det... 3-0 til Petter. Ja, ja, sånn er det. Den siste der var veldig gøy. Ja, den er moro. Nei! Ja, heller du som gir til meg. Ja! Ja, jeg må bare skyte den i crossbar for å få litt selvtillit. Åh! Du, etter at du hadde crossbar, ja. Så har du skuttet helt sykt inn. Ja.